Tilbake. Nå sitter jeg her med Carina Dahl, artisten Carina Dahl, som ute med en ny singel. Vi skal høre en liten smakebit av den straks. Velkommen skal du være. Takk. Så det en annen ting som det har vært mye om i det siste, og det rett og slett at du har vært på en liten sydentur. Ja. Hvordan var det i Ayia Napa? Nå vi jo her for å snakke om musikken min, da. Ja. Men jeg var litt forpliktet til å snakke om alt annet man gjør. Nei, skjønner du at jeg spør? Ja, jeg skjønner det. Selvfølgelig. Det var varmt. Det var varmt? Ja. Det var ikke så lenge der, heller? Nei, heldigvis. Det var så varmt. Fordi grunnen til at jeg spør, da, Carina, jo at mens dere var og hygget dere... Altså, for de som ikke vet det, Carina var på sydentur med Petter Northug. Tilsynelatende bestemt på en barkveld i Oslo, hvor også Magnus Carlsen var til stede. Grunnen til at jeg spør, at på samme tid hvor dere hygget dere i Kypros, så var jo vi her hjemme veldig opptatt av om Petter Northug skulle gå verdenscup til vinteren eller ikke. Snakket han om det der nede? Det får du ta med han. Ja. Ja. Du vil virkelig ikke prate med han, Bjørn. Jeg får snakke om musikken min, da. Men gode venner, er det drømmemannen forresten som... som du fant på den barn, da tenker jeg på hodet til Carlsen og kroppen til Northug. Nei, skikkelig. Synes du det? Ja, jeg synes ikke det så verst. Men hva tenker du, altså Carina, du får jo oppslag på sånne ting, og det jo litt din egen skyld, for du la jo ut noe på Snapchat. Ingenting om oss. Hva så du? Ingenting om oss. Nei. Men blir du irritert over at slike ting får så mye oppmerksomhet som du? Det jeg kan si jo at... jeg gjør veldig mye, jeg kan bare snakke for meg selv. Mm. Jeg gjør veldig mye annet. Jeg lager musikk, ja. Først av alt. Og jeg har vært en habil kokk på kjøkkenet. Jeg har gjort veldig mye ting som veier veldig mye tyngre enn for eksempel at man skal skrive glamour, Carina. Ja. Og det gjør du jo ofte. Ja, det gjør de ofte. Og det er jo på en måte, kan jeg føle kanskje litt sånn stikk, bare for å være litt sånn jævlig. For det er jo 10 år siden jeg i et kvart synes det var kult å ta bilder og sånn. Ja. Men de siste 10 årene så har det jo vært kun musikk, og jeg føler at det har veid litt tyngre da, enn akkurat det glamour-begrepet. Da. Så det er jo litt kjedelig da. Hvorfor tror du disse stikkene kommer, hvis det det? Jeg tror at ofte i Norge så er det vanskelig, og man kan i hvert fall ikke gjøre flere ting. Man må på en måte gå den ene linja, og så blir man ikke kanskje akseptert i alle hjørner hvis man gjør forskjellige ting. Da. Mm. Og jeg synes det var kjempekult når jeg var 19 år og ta noen bilder, og det var veldig inn med det glamour-greiene, men det er veldig lenge siden. Mm. Mm. Og så har du gitt ut mange singler. Jeg ga deg et kompliment før vi gikk på, jeg kan gjenta det. Jeg synes du har veldig mye bra pop-singler. Tusen takk. Men det føler du kanskje ikke for den oppmerksomheten du fortjener da? Ikke overalt, nei. Men jeg har jo dem som hører på musikken min, og jeg føler at jeg produserer og gjør god musikk. Da. Og det er jo det jeg prøver hele tiden å fronte. Men så er man jo bare menneske, og man har et liv, og man tar på ferie, eller om man tar seg et glass vin, eller om man spiller spill, jeg vet ikke. Da må man jo få lov til det uten at det skal være fokus, da, tenker jeg. Og nå også musikk med mening, alt jeg på å si, for den nye singelen din toucher innom tema mobbing. Og mobbing, vet jeg, et tema som du har engasjert deg veldig i. Hvorfor det? Har du blitt mobba selv? Jeg har heldigvis sluppet unna det, men jeg har lest forferdelig mange fæle historier, og det er ting som berører meg veldig. Igjen, så mobbing er jo et stort, det kan jo være veldig mye. Og du kan jo kalle det mobbing, da, men jeg føler at jeg blir litt stukket i siden med forskjellige... ja, benevnelser. Men igjen så handler det mer om de skjebnene som jeg har lest om, som jeg føler veldig for. Da. Og det er temaet vi tar opp i denne låten, og ikke minst videoen. Da. Skal vi ta en liten titt på den? Ja. Champions heter låta. Shine, 'cause fighters don't back down. No, fighters don't back down. 'Cause when we collide, I'm alive, watching the night sky as it rise. Ran downtown in a Chevy, and you will never let me go. Hold me like the air that you need to breathe, making me feel like I'm all unique. We don't need to say a thing, 'cause you know, and I know, we can be champions.